Ja, det tilspisser seg jo ufattelig på dette her finalebordet. Nå er det fire spillere igjen. Jeg står her med nummer fem, Kjartan Kronstad. Hvordan har det vært å spilt dette main eventet? Det har vært utrolig gøy, men det har vært veldig vanskelig. Det er veldig mange gode spillere. Og jeg må innrømme, jeg har ikke fått veldig mye god kort, men det har kjempet seg til, og det har vært moro. Veldig moro. Du er jo klart, å komme deg til den siste dagen, så du må jo ha gjort noe riktig. Ja, det vil jeg tro. Mange har gjort mye riktig, men det er veldig vanskelig å komme helt i mål. Så, ja. Men det har vært kjekt, veldig kjekt. Og veldig mange flinke spillere. Absolutt. Hva tenker du om at de tre av de siste gjenværende er vestlendinger? Finner jeg ganske naturlig. Neida, det er litt tilfeldig, tenker jeg. Litt tilfeldig, men det er et godt pokermiljø i Bergen, det vet jeg. Og veldig godt pokermiljø nede i Ølen, har jeg hørt. Hun Vaka er jo veldig flink. Rønner veldig godt hele tiden, så det er veldig bra. Ja. Og du er jo, du nevnte jo smått til meg i går at dette er det beste resultatet du har fått det. I et mesterskap. Fortell litt om det. Ja, dette er det beste NM jeg noensinne har gjort. Jeg er veldig fornøyd sånn. Jeg var fornøyd ved å komme til finalebord, selvsagt. Men jeg prøver å kjempe det jeg kan. Men det har vært et bra stemme for meg i hvert fall. Ja. Hva er planen videre? Planen videre nå er å slappe av med Tjomjar her nede, og så reise hjem i morgen. Og det blir veldig bra det også. Det er ganske anstrengende 5 dager rundt pokerbordet. Det tar mye energi. Absolutt. Gratulerer så masse med en fantastisk bra prestasjon, og lykke til med alle spill videre.